Advarsel! Dette videogrammet er ikke beregnet for de under 18 år. Videogrammet inneholder en scene som kan være skadelig eller forstyrrende for barn. Dere har blitt advart! Integralarm, en rød spion i basen. Er det et rød spion i basen? Beskytt dokumentkofferten! Vi må beskytte den kofferten! Jo, hjelp meg her da! Hei, jeg tar den trekta unna, gutt. Kom igjen! Hei, der er den jo! Det var bra. Mine ærer. Jeg ser at kofferten er sikret. Ja, det er den. Ikke som banken. Si meg, fikk noen drept en rød spion på veien hit? Nei. Da har vi fortsatt et problem. Og en kniv. Stort problem. Jeg har drept en flust av spioner. Det går 13 av de drittsekkene på dusinet. Som deg! Au! Ikke vondt, men altså. Hvis du klarte å drepe dem, kan jeg forsikre deg om at de ikke var som meg. Og i hvert fall ikke som mann vi har på frifot. Er du formann i fanklubben hans? Nei, for det er nemlig mora di. Hva? Nettopp. Og nå er han her for å k***e oss. Så hør etter, gutt. Ellers vil porno med din mor i hovedrollen være det nest verste som skjer med deg i dag. Gi meg den! Spionen er allerede forbi forsvaret vårt. Sett deg nede! Se hva han har gjort med kollegaene våre! Og verst av alt, han kan være hvem som helst blant oss. Raus! Nei. Han kan være her i dette rommet. Kanskje han er deg. Kanskje han er meg. Det kan til og med være... Wow! Hva? Det var åpenbart. Han er den røde spionen. Se, han blir rødt hvert øyeblikk nå. Hvert øyeblikk nå. Se, rød! Nei, vent. Det er blod. Så, vi har fortsatt problem. Et kjempeproblem. Ok, hvem er klare for spionjakt? Rett bak deg. Hæ? Ma petite chou-fleur.